Kan jeg fortælle dig en hemmelighed? Jeg altid syntes, at landet deres er vakkert og forstyrrende. Da kom jeg som barn, fortalte de mig historier om skabninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsat i Tyskland. Jeg savner familien min så vældig. Så nu er jeg her igen. På jagt etter de monstre i skogen. For 3 dager siden prøvde en liten britisk kommandotropp å utføre et raid ved hjelp av en tekniker her. Angrepet lyktes ikke. De ble drept og vi fanget dem. Vi vet at noen der ute. Bare fortell meg hvem det er. Det finnes utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løytnant. Men da du bør bekymre deg for, det finnes ikke der ute. Du har ikke vært der så lenge, har du? Vet du hva dette anlegget gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det flere soldater der ute. Altså, du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler dere å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen, løytnant. Folket ditt skaper et monster her i denne bygningen, fatter du? Fiender forut.
eine Reichsmark für jedes Wort bekenne, das ich dir geraten habe. Ah!
Thank you.
Er det feil etasje? Må være her I nærheten. Solveig? Mamma? Hva gjør du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig? Vi kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det Jeg og du, med nødt og stoppe det. Kom igjen. Følg meg. Hva har skjedd? Skadet I deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg for verdifull for han. Det kommer flere soldater. Vi må unngå dem. De burde bare dra. Hvor skal vi? Jeg må finne noe viktig. Følg meg. De lengte til oss. Takk da. Skynd deg! Det kommer noen! For et par sekunder! Jeg synes I deg! Det kommer flere. Vi må dra. Ikke ennå. Men finn ut hva som foregår. Sabotere hele anlegget. Hvorfor det? Dette ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Du skjønner det faktisk ikke. Vi må stoppe dem fra å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Du må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenfor. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brua. Thank you.
Lastebilene. Nå med sjansen. Bort! Før de kan seg fra bro. Jeg følger etter dem. Dette vår vei ut. Es reicht! Nock tödt!
tide å åpne øynene! Ikke hva som skjer her! Du vil ikke være en del av dette alene. Stopp! Vær så snill! Senk våpnene! Og kommandoen! Og kommandoen! Følg meg! Ingen kommando. Det datteren min. Meine Tochter! Lastebilerne. Ikke en dråpe. Forstår du? Thank you.
mamma. Solveig, du må gå. Jeg gjorde dette for deg. Jeg må dra. For din sikkerhet. Mamma, ikke gå. Du må øve den. Vi trenger deg, mamma. La meg bli med. Vakna opp! Solveig, vakna opp! Som du kan se, de vedlagte dokumentene er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny, forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres er ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på dotteren min, Solveig. Hun er yngre enn hun tror hun er, og hun er bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vattnet aldri når Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som er der. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det.
Rapporten nevnte noe om et rødt hus og en metalldør vendt mot havet. Dokumentene nevnte noe om under bakken. Den metalldøren. Det her. Jeg må ødelegge alt. Ok. To igjen. Der Kain.
Tyskerne oppbevarer tungtvannet der. Thank you.
De laster tungt vann over lastebilene. Jeg må sørge for at ingen lastebiler drar herfra. Fire! Der var det.
Vannet skal til Tyskland. Du vet hva du prøver å lage med, da? Monsteret. Det et våpen. Mamma. Ja, monsteret et våpen. Men hva skjer hvis russene lager det før oss? Eller britene? Dette en makt, vet du. Du kan ødelegge oss alle. Hallo? Verdammt! Sie sind hier! Tomt. Jawohl!
keinen Schritt weiter!